tid for et nytt eventyr. Eventyr? Jeg er med. Yeeho! Kom igjen, da, dere. Jordponjer, ta ledelsen. Pegasuser, fly ved siden av meg. Enhjørninger, ha hornene klare. For Equestria! Hvilken fantastisk fiende venter, prinsesse. Er det noe skummelt? Eller er det noe råkult? Uansett hva det er, så møter vi det sammen. For vi er vennskapets voktere. Med vennskapet vårt og våre magiske krefter skal vi... Spre kjærlighet! Gi klemmer! Koke hjerner! Vent, hva? Ja, for jeg er en enhjørning, og vi er onde! Jeg skal zappe alle sammen med hornlaseren! Nei, nei, nei! Det er feil! Ponnene skal jo være venner, ikke sant? Kjedelig! Det er som i gamle dager, da alle tre ponnyslag var venner! Ikke nå igjen. Og de brukte aldri magien sin mot hverandre. Du tar feil. Gjør jeg ikke? Mamma sier at pegasuser og enhjørninger prøvde å spise opp alle jordponnene ved å ta dem med laser og sprøte dem. Det gjorde de ikke. Så jordponnene knuste dem i en episk kamp. Og hvis du prøver å komme tilbake til Marinevik, så gjør vi det en gang til. Det er løgn. Hitch, hjelp meg. Vel, det var liksom det læreren vår sa i historietimen, men... Men hei, du, vi kan spille det sånn som du vil, Sandy, sammen med deg. Det er det ikke. Det er kjedelig uansett. Åh, kan vi leke Pegasus grillfest i stedet? Sprout, kom opp! Jordpanne i burgeret! Jeg skal si det, pappa!